Why haven't I told you? Sakk. Klovneri, altså. Skulle ha sett på maken. Ja. Sånn som jeg ser det, så var det omtrent ikke dårlig trommelyd eller dårlig lyd på 70-tallet i det hele tatt. Moderne trommelyd kom med gatinga på skarpen, som vanligvis skal låte duff, eller duff, eller k, men den skal ikke låte k. Du kan tenke deg det vi kaller stadionrock, da, som klarte seg veldig fint på 70-tallet uten den dritten. Jeg har et problem med Photoshop også. Her ser vi en plate fra 1981 omtrent. Se hvor mye rot de har klart å lage her da. Og det var før Photoshop. Det er aldri noen som har giddet å lage så mye rot nå. Det høres ut som sånn høres bare som det ofte ut. Det er så håpløst. Altså, det er så vondt at folk kommer inn og misforstår. Det er sånn at du er på fest, og så når det kommer idioter, så har du lyst til å dra, ikke sant? Herlig. Kanskje! Og ikke Photoshop cover. Se så fint. Hæ? Er det noen som kjenner den streken her? Han ble senere kjent for å ha tegnet designs for Metallica. Men jeg føler kanskje det er best å bo i en fin blokk, kanskje en stygg å se på. Den her er jo blodfet, da. Dette her, det har vært med å inspirere den maskotten som vi hadde på tre forrige skivene våre, det her. Dette er fra Canada, 1986. Det har så feit basstrommelyd at når gitarene går som en jevn strøm, så blir det slik at hver gang basstromma og skarpen, for det er så mye bass i skarptromma også, at da slår de inn. Akkurat som de slår bulker i den jevne gitarlyden, så blir det sånn alt skjelver sånn, og det får det da til å låte veldig, veldig brutalt og fint. Pink Floyd og greier. Fantastisk basstrommelyd, faktisk. Her var det mange som skulle tatt seg et kurs. Skal jeg rett over kryss her nå, uten å se meg for? Blir refsa, trygg trafikk og det ene med det andre. Så det finnes en liten rytme som metalfolk burde holde seg for god for å gjøre, men som er veldig fristende for mange. Og så har du en hånd som skal spille på riden. Nå skal spille ding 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 samtidig, med at det går basstrom og skarptrom med bop. Og så spiller de ding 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 ding. Spiller de. Det har jeg også gjort på innspillinger, ass. Og da er det, hva er det du egentlig gjør da? Du tegner litt sånn Hello Kitty inni lydbildet ditt. Når du spiller der ding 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 ding. Det er grusomt. Det skal ikke ha noe. Det er dritmange som gjør det ennå. Det er aldri
Hvis man har noen som lærer, da. Det da blir det ikke akkurat mer rått. Det var vanskelig. Men da hjalp det da på 80-tallet å på en måte kopiere den stadionfølelsen bare til hvert lydbilde hvor man da skulle ha den. Så hadde du gatinga på skarpen. Så var det etter hvert i den mer ekstreme metalformen hvor alt skulle gå fortere, og trommelisten strevde sånn dritmye og spilte masse intrikate greier. Så er det sånn, jeg vil at alle trommene mine, alt jeg gjør på trommene, skal høres, og ingen skal ikke offre noe for teamet, og da ble det slik at hvis du skal ha så mye bass i basstrommene som det burde være, så vil du bare høre rumling. Ja, da får du bare ta vekk bassen i basstrommene, så blir det klikking i stedet. Nei du. Så der gikk det galt. Det begynte å gå galt i 86-87, og så ble det bare ballet på seg med akkurat det der. Det hater jeg. With a vengeance. Det er ikke noe jeg hater mer enn det. Få bare ha bass i basstrommen, liksom. Ikke være så jævlig idiot.